kan hende det fantes en vei ut av vanskeligheten. Det ikke sikkert at dette som nå måtte bli. Men verden henger sånn sammen at de ofte venter overraskelser for de som ikke setter pris på sånn. Så nå vi her, det ikke noe si å angre. Man begynte på A, så ble det sagt B, C og D. Og visst det langt alfabetet, men første og siste bokstav nesten like. Jeg har alltid tenkt at jeg kom til å tilpasse meg. Nå går jeg fra deg, nå går jeg fra deg. Selv om tanken som slår meg på vei ut av døra, det hvorfor gjør folk de tingene som de gjør. Jeg tror du prøvde å gjøre meg til en som jeg selv kunne elske. I stedet for ble jeg en fremmed med samme problem. Jeg kan ikke forklare, så du kan forstå. Kan bare si takk for at du delte så mange år av ditt liv. Jeg har alltid tenkt at jeg kom til å tilpasse meg. Nå går jeg fra deg, nå går jeg fra deg. Selv om tanken som slår meg på vei ut av døra igjen. Hvorfor gjør folk de tingene som de gjør? Sjur, Miljeteig igjen.